midt på dagen. Hjertelig, hjertelig velkommen til midt på dagen. I dag det onsdag, og i dag det I og Jon Åge Skuland som programledere. Og det blir bra, Jon Åge. Ja, det blir fint. Det blir fint, og det jo en god start. Og jeg ble så oppmuntret av den der litt sånn lette melodien. Det en god, positiv melodi. Det sant, det har jeg ikke tenkt på, men det har du rett I også. Så ja. Det blir en god dag. Ja, det blir det, vet du. Så, så tusen takk at dere følger med på TV og på radio. Så dette blir et innholdsrikt program. Vi skal ha flere forskjellige gjester, og noen sangere, noen kunstnere, noen fotografer, og noen har om... Ja, og noen har om Israel, for eksempel. Så det skal vi også snakke om. Det blir interessant. Ja. Og litt politikk. Og litt politikk, vet du. Så det blir veldig bra. Så da må dere bare følge med, vet du, og før vi fortsetter I programmet, så skal vi ha en sang med Therese Krona, Gud god. På TV I dag. Da, vet du, så skal vi se på hva som går utover dagen på TV Vision Norge, men først vil jeg bare si kort om den sangen Gud god. Det synes jeg et veldig godt utgangspunkt for programmet, Jon Åge, at Gud god. Det han, og liv jo ikke alltid godt. Nei. Men Gud god, og det står at all god og fullkommen gave kommer ovenifra. Altså ikke her fra jorden, men den kommer ovenifra, fra lysenes far. Ja. Han det ingen skiftende skygge. Nei, tenk på det. Ingen endring. Han alltid god, og kommer alltid med nåde og hjelp til rett tid, som det står. Amen. Ja. Det sant. Fantastisk. Ja, TV-programmet for I dag. Etter midt på dagen, altså klokken to, tidlig ettermiddag, da begynner den norske kirke I eksil. Det jo med Ludvig Nessa. Og klokken 15 så det lys fra Bibelen. Da går vi til mine traktor på Sørlandet, tror jeg. Det fra Flekkerøya. Klokken 16 så det Youth Alive. Klokken 17 så det begynner bare 17 til 18 så det på sporet. To episoder med, for barn. Klokken 18 så kommer det profetiske ord med Gordon Tobiasen. Og så har vi 18.30 Skapende tro med Jan Hanvold. Og det blir veldig bra. Det står jo at alt mulig for den som tror. Så da det viktig å få en forståelse for hva som troen for noe. Så det anbefaler vi å se. Klokken 19 så det Grenland Kristens Senter. Og så kommer Maldonado klokken 19.30 før vi går på studio direkte. Mm. Og da det noen gjester. Tre studioer der. Og klokka 23 så det Pottmakkerens hus, og 23.30 kommer Jesus nett trygg tro. Mm. Det var egentlig dagen, så velg ut noe og bli velsignet, tenker jeg. Ja, det sant. Fordi at jeg tenker det at TV Vision Norge det jo en tverrkirkelig kanal, så det jo noe for enhver smak da. Det det. Ja. For enhver smak, og det godt å ha litt bredt grunnlag, litt... Litt variasjon. Det godt at ikke det bare en person som skal stå og prate. Det veldig, synes jeg fatt. Ja, det vært litt kjedelig. Jep. Ja. Så det var egentlig dagen. Ja. Skal vi gå rett over på Ulf Kristiansson, eller har du noe mer på hjertet? Jeg skal bare si at etter Ulf Kristiansson, da skal jeg ha min første gjest. Og hun heter Synnøve Grøtteland, og hun sanger, men det skal vi ikke snakke om. Vi skal snakke om en bok som hun har gitt ut. Så fint. Mm. Så fint. Da blir det Ulf Kristiansson med «Jeg har besluttet». «Jeg har besluttet», ja, det jo det viktigste valget vi tar, vet du, å beslutte oss for å ta imot Jesus. Nå skal jeg ha min første gjest, og det Synnøve Grøtteland. Velkommen, Synnøve! Ja, tusen takk! Så hyggelig at du ville være sammen med oss her I dag. Du jo både sangerinne og litt forskjellig, du, men det skal vi ikke snakke om I dag. Men jeg ønsker å snakke om en bok som du har gitt ut. Men først så ønsker jeg å spørre, hvordan møtte du Jesus, Synnøve? Ja, det var, nå det mange år siden, for jeg var 15 år. Og det var jo sånn at det var jo I Sarons dal. Og jeg kan bare si at det var mor min Solveig Grøtteland, hun som gikk på bibelskolen, ikke dere. Det var hun som leste bibelvers og vittnet for dere barn.
og hun sådde noe. Og hun lånte dere denne her gjenglederen av Nicky Kruse, den boka. Så jeg kjente jo at dette med Jesus og Bibelen, jeg var veldig kaldt, så jeg forstod jo at mor hadde funnet Jesus. Hun hadde vært i Sarensdal selv, rett før å bli kristen. Så derfor ble det til at jeg og Kari, hun søster min, som jeg synger i lag med, hun hadde nettopp fått lappen. Så hun lånte bilen til mor og far, og så gasset vi på og kjørte til Sarensdal for å høre denne her forhenværende gjenglederen. Og det ble jo den kvelden. Vi rekte opp hånda, vi ble frelst, og har vært det siden. Ja. Ja, men så herlig å høre, Synnøve. Det var et sterkt vitnesbyrd. Ja, det er fint å ha møtt Jesus, ja. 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 Ja, det er jo det største. Men over til noe annet da. Du er fotograf, du. Du liker å fotografere. Hvor lenge har du forresten holdt på med det? Ja, da må jeg nok tilbake til sikkert når jeg var 10 år og fikk det første fotoapparatet mitt. Så jeg har alltid likt spesielt dette med naturen og stemninger og opp i gjennom. Jeg har sprunget med kamera, så jeg har jammen fått hørt det at jeg færre går. Men det er noe som driver meg når jeg ser lys om kvelden, solnedgangen og soloppgang, stemning nær med vattnet, skodde, og spesielt skoddemotiv. Og i går var jeg på en myr. Jeg måtte bare inn på en myr. Det er jo helt sprøtt. Jeg var helt alene. Jeg måtte bare sitte og ta inn. Jeg følte meg som en som trekkpapir. Jeg bare satt og tok imot det som naturen hadde å gi. Altså fargespillet i naturen, det er bare helt fantastisk nå. Ja. Ja, men er det sånn at er det bare natur du tar bildet av, eller er det andre dyr og mennesker, eller? Ja, det har vært mye dyr oppe gjennom. Ja, vi har jo gård, så vi har jo fullt av hester. Jeg tok bilder av hestene til mannen min, for han selger jo hester, og alt, han driver jo med opp, sånn avl. Men det er klart, det gjør jeg også, og fugler. Men nå har jeg jo 4 barnebarn, så du vet, å ta bilder av deg og ligge på lur og ta når de leker i en sånn det gyllene øyeblikk, altså ikke sånn oppstilt, men bare plutselig bare ser jeg et motiv, og så bare pang, pang, og så sender jeg videre til mine barn. Så de får se hvordan de har det, ikke mormor og jeg er både mormor og farmor. Så de får se det. At vi har det ganske gøy. Ja, men så bra da. Så dere driver går på heltid, dere, eller? Ja, nå kommer de snart og henter fullt av studer, så kommer slaktebil, så jeg håper den ikke kommer nå når jeg sitter her, så det er ikke bråk. Nei, men vi har masse dyr og hester og saue har vi holdt på med, så vi overtok gården på Grøtland i 83, jeg og mannen, så har vi 3 barn og 4 barnebarn, så vi driver en gård. Vi bor jo fritt til på en fjellgård her oppe, og jeg kan treves her alltid, så på en halv mil ned når vi skal handle ned til bygd. Men det, vi trør på gassen, så det går helt fint. Ja, og så er dere midt i lamminga nå, eller? Ja, du vet, nå har vi nettopp skilt ifra lamma. Nå går de på en plass i heia, og de får mjøl, og de skal liksom da bli litt feide. De skal ikke ha til seters lenger nå, men de har vært. Nå er det til å få de litt sånn feide til vi skal slakte dem. Og så har vi tog sauene en annen plass, motsatt, så ikke de skal treffes. Så nå er de avskilt, så jeg synes jo litt synd om sauene, for nå går de jo bakte etter disse her ungene sine. Ja. Men sånn er livet. Ja, sånn er livet både for mennesker og dyr, tenkte jeg å si. Ja. Men nå, vi kunne snakke lenge om det her, vet du, for både jeg og du er jo glad i dyr. Også. Men nå tenkte jeg at vi må gå over til å snakke om boka di. Kanskje du forteller litt om boka di, så skal vi vise et bilde av hvordan boka ser ut da. Ja, boka mi, jeg har jo en som Marit Rui fra Sem i Tønsberg, som fikk naturbilder, nei, hun fikk dikt til mine bilder. Og det som er spesielt egentlig med hele denne boka, det var jo at hun var ikke planlagt i det hele tatt. Jeg er litt sånn som ønsker å dele naturen med folk, så jeg la det ut på Facebook.
Og jeg visste ikke ordet av det før etter en liten stund, så det plutselig en dame som, og for meg var hun ukjent i den tiden, hun hette Marit Rui. Så lå det et dikt under et bilde av tre steiner, vet ikke om du finner den, og det er tre steiner i stillheten om våren, uten, ja, som ligger, og det diktet hun fikk, det hette Sceneteppe. Og jeg bare husker at når jeg åpnet på PC-en og kikket på det der diktet, det var helt utrolig. Jeg hadde ikke spurt om noe dikt, men det lå på Facebook under bildet mitt. Og jeg kan huske at jeg kjente det. Jeg kjente diktet, jeg kjente det i hjertet mitt. Og så kjente jeg at det var så sterkt, at det preste på øynene. Så jeg ble helt grepet. Jeg måtte sitte og komme meg før jeg kunne gå ned og vise dette bildet, eller diktet til min mann som satt nede. For da, altså dikt og har kommet til bildene. Så det er sånn som folk sier hele veien. Det er en fine tråd der som folk merker. De får frysning på armen, sier mange, når de ser disse her dikter som har kommet til bildene. Så det er bare sånn det ble. Og Marit Rui hadde låget inne da med ME. Og hadde låget i mange år. Og derfor så er det sånn at hun opplevde jo noe i disse her bildene mine. Hun hadde jo ikke vært ute i sol og naturen, så det var også helt utrolig for meg at noen ikke har fått vært ute i naturen. Så jeg bare delte i vei, jeg. Og etter bare noen få måneder så ble det så med dikt som hun av og til, hun fikk de litt sånn periodevis, for hun var jo syk, så det var ikke sånn at diktet bare kom og kom, hun måtte ha en pause av og til, vi hadde det ganske gilt i lag den tiden, jeg kjente henne jo ikke, men av og til sa hun at du må stoppe litt nå, for jeg må ikke få mer bilder, for dette er det bare jobb i hovedet mitt, så jeg må bare, ja, hun måtte jo ta det med ro, men det som var spesielt var at når boka gikk i trykken, så ringte de. Vi sendte et bilde og dikt til Haugesund. Og så ringte de fra trykkeriet en dag til meg, så sier de, ja, men du, dere, er det ikke noe sånn titel på boka? Og nei, kjære folk, tenkte jeg, du, all verden, vi har jo ikke titel. Og så, ja, vi skal finne titel, sa jeg til dem. Vi er jo nødt til å ha titel på boka, diktboka. Og så sa jeg det til Marit Rui, og så sa jeg det, vi må bare be over dette her, for vi må jo ha titel. Og det som var utrolig spesielt, jeg må bare få lov å si det, det var at vi la de Herrens hender, vi må ha titel. Og jeg sto og vaste opp med kost, for jeg har oppvaskmaskin, men av og til så vasker jeg opp forskjellig med kost. Og jeg kjente bare en dag, etter en vega eller noe, så kjente jeg bare, jeg ble dratt ned til musikkrommet mitt. Der så jeg har Bibel og gitar og lys og alt sånn. Og jeg tenkte ikke titel. Det er sånn som du sier, du blir dreven. Jeg bare rolig, ifra oppvaskkosten, gikk ned i kjedleren, helt rolig. Og jeg tenkte ikke på titel eller noen verdens ting. Så tok jeg den venstre hånden min bare bort i Bibelen. Og så åpnet jeg den. Og jeg tenkte, hva er det jeg holder på med? Men jeg bare tenkte, jeg får bare lese, det var merkelig at jeg pleier ikke å gjøre sånn. Så åpner jeg opp på salme 36, vers 10. Og der står det, for hos deg er livets kilde, i ditt lys ser vi lys. Og med en gang så tenkte jeg, i ditt lys. Så måtte jeg spørre meg om Rui, for vi var jo to om boka, så da var hun enige. Så sånn var det. Når Herre fikk titel, han ga oss titel, så det er litt spesielt. Ja, det var veldig spesielt og sterkt å høre, egentlig. Men folk som er interessert i den boka, sånn er det, har du bøker å selge, eller? Ja, jeg har det, for jeg har trykt opp nå, jeg kan si jeg har trykt i fjerde opplag, for det at den boka ser ut, jeg tror den fyller meg livet ut, så jeg må alltid ha noen i hus. Så det er bare sånn, så jeg har trykt i fjor for fjerde opplag. Ja, det gjorde jeg. Ja, men så flott. Altså, nå ser vi hjemmesiden din og på skjermen her, så da kan folk gå inn der for å se på både boka og bildet, og kanskje forskjellige ting som du har lagt ut der, da. Ja. Er det sånn at jeg kan lese deg inn av diktet og tid til noe sånt? Eller? Ja, da tar du diktet nå, vet du. Det må du gjøre, ja.
Og da var det fint hvis dere finner det bildet med steinene, de tre som er i mai, som er ikke høstfarget, men det med tre, en stor og to steiner, hvis de finner det, så leser jeg det som er i boka. Ja, sceneteppet. Sceneteppet er senket i stillhet før neste akt. Aktørene trer til side. Naturen klapper i takt. Der har du, jeg vet ikke om det viser. Ja, det vises det. Veldig fint. Jeg bare viste sånn. Scenen er pyntet i sølv. Aktører i fineste skrud. Vi ser i et speil og en gåte. En fullkommen mester og Gud. Ja, der viser ja. Det var veldig så, fint. Ja. Så der ligger steinene i ja. Speilet. Ja. Ja, men det var så flott, Synnøve, og veldig interessant å snakke med. Du kunne snakke lenge, vi vet, men det er mer som skal skje på program her, så jeg vil bare si Gud velsigne deg videre i den jobben som du gjør for Guds rike. Tusen takk, og lykke til du også, ja. Ja. Takk for meg. Ja, ha det godt. Ja, så nå skal vi sette over til en sang med akta lovsang, Skaperen. Da er vi tilbake her, vet du. Og nå skal vi over til neste gjest, og hun heter Rose Marie Karlsen. Velkommen, Rose Marie! Takk. Ja, så hyggelig at du kunne stille her i dag, fordi at... Men det første jeg vil si, Rose Marie, det er det at jeg så på Facebooken din at jeg og du, vi har gått på samme ungdomsskole. Har vi det? På Eide ungdomsskole. Men det var jo overraskende. Ja, jeg visste heller ikke det før jeg gikk inn på Facebook-siden der, for jeg kommer jo fra Eide, vet du. Ja, jeg hører jo det på dialekten. Ja, så det synes jeg var artig da. Ja, det var artig. Ja, kjempeartig. Så, men presentere det kort først da, før vi begynner på spørsmålet. Ja, jeg heter som sagt Rose Marie Karlsen Brun. Og jeg bor på Skarnes, og ja, det er den jeg er. Ja, men så flott da. Men hvordan møtte du Jesus? Og også hvorfor var du på Eide forresten? Kan du bare fortelle litt om det? Foreldrene mine bodde jo, vi var jo der oppe, bodde der og var med på møter med evangeliesenter og forskjellig sånn, så da ble det at jeg gikk på ungdomsskolen der. Mm. Men hvordan møtte du Jesus personlig? Når tok du selv standpunktet? Har du bestandig ført den, eller var det et spesielt tidspunkt i livet ditt der du sa ja til Jesus? Ja, altså, det begynte jo, foreldrene mine ble jo frelst der oppe i Møre og Romsdal på Eide. Og så gikk det jo noen år, og jeg gikk vel i 6. klasse, så bodde vi nede i Dalum i Sverige. Og i en liten pinsemenighet der så fikk jeg et frelseskall midt i det møtet. Og jeg gikk fram, for jeg var ikke sein å be, så jeg gikk fram og bøyde mine knær der på en slitt stol. Og så sa jeg, Jesus, flytt inn i mitt hjerte. Og der og da så fikk jeg oppleve en fødsel. Altså, Jesus fødte meg på ny, og jeg fikk kjenne at han levde og tok bolig i mitt liv. Ja, amen. Så sterkt. Så du gikk i 6. klasse, du, når du tok standpunktet for Jesus? Ja, han kalte meg til frelse, da. Og da var jeg ikke sein å be, for han kom jo med den kjærligheten, vet du. Ja. Jeg visste jo hvem som banket på min hjertedør. Mm. Du visste det, vet du, så amen. Du var ikke sein å be, så vi må ikke, dere andre der hjemme som ikke er tatt imot Jesus, må ikke være sein å be, for mesteren kaller på deg, vet du. Rose Marie, du synger også, du? Ja, jeg gjør det. Ja, og skriver sanger, har jeg forstått. Ja, det er også, jeg får dem av Jesus, vil jeg vel si da, heller. Ja. Ja. Men hva tid i livet begynte du med det da? Første sangen fikk jeg vel når jeg gikk i 7. klasse. Jeg startet på skolen på Eide.
Ja. Og da fikk jeg en sang, da vet du, jeg hadde lært meg å spille gitar selv. Vi hadde sett gutta og jentene på evangeliesenteret når de spilte gitar, så hadde jeg følt med på fingrene deres. Så det, sånn lærte jeg å spille gitar, og da fikk jeg min første sang, og den hette «Jeg er så glad, takk og Gud». Åh, herlig altså. Ja. Det er veldig, veldig sterkt å høre. Ja. Så du får sanger jevnlig, eller? Ja, jeg får sanger jevnlig, og det er jo sånn at det kommer jo gjerne, jeg kan få det i en drøm, eller jeg kan få det i et syn, og så blir det en sang som han kommer med straks etter. Så det er liksom et budskap i sangene. Ja, nei, men så flott da. Det er herlig, vet du, så du når ut til mennesker da med sangeren med på en måte et budskap fra Jesus. Ja, det er det det er. Mm. Ja. Amen, altså så sterkt. Men vi skal ha en sang midt i intervjuet som du synger, som heter «Snart kommer dagen». Men hvem synger du sammen med der, dere tre stykker, tror jeg? Det er jeg og mamma. Ja. Vi har jo spilt inn en CD som heter «Takk, kjære Jesus», og det er jeg og min mor, som Sylvia Niklasson, som synger på sangene på den CD-en, og i den sangen. Ja, men så bra, så herlig det må være å synge sammen med mammaen sin da, det må være virkelig herlig. Herren har satt oss sammen. Ja, ja, men det er veldig bra. Ja. Så ja, vi skal fortsette med intervjuet etter sangen, for du har mer, du er veldig kreativ, men først skal vi høre den sangen nå, «Snart kommer dagen», skrevet av Rose Marie. Så nydelig, så herlig, det var så fin salvesang du har skrevet det, Rose Marie. Jo, takk, og så får jeg vel nevne på det opptaket, så var jo selvfølgelig min eldste søster Yvonne med på det opptaket der, ja. Mm. Ja, for vi har flere opptak, vet du, så. Ja. Mm. Ja. Ja, men det var kjempeflott. Det var skikkelig rørende sang, så det må jeg si. Men nå må vi gå over til en... Hva sa du? Ja, vi bærer jo på en lengsel etter å bli ikledd det som venter oss, ikke sant? Ja. Jesus kommer jo når som helst å leve i den forventningen og vente på han. Mm. Det er veldig viktig i denne siste tida vi lever i. Det er helt sant, han kommer snart. Ja. Ja, men du er veldig kreativ, og du fotograferer, og kan du fortelle litt om det, og så skal vi vise noen bilder her mens vi snakker da. Ja, jeg maler litt rann, og så er det jo fotografering som er en av mine store lidenskaper. Jeg elsker natur og alt som i naturen er. Og bildene mine har jeg gjerne som titler «Berørt av lyset», for det er det jeg prøver å fange i bildene. Lyset og herliggjører på en måte Jesus gjennom bildene, for det er jo skaperverket til vår Herre. Mm. Så det er det som er min store lidenskap. Ja. En av. Ja. Ja. Nei, men så flott da, og dem som ønsker å se på bildene dine, de kan gå inn på Facebooken din da, eller? Ja, det kan de gjøre, og så har jeg jo en fotoside som heter Rose Maries Pictures. Ja. Der har jeg jo veldig mye bilder. Mm. Nei, men så herlig da, men driver du utstilling også, eller, rundt omkring? Ja, jeg har utstillinger av og til. Så kanskje det blir en høst- eller vinterutstilling også. Det får jeg se. Ja, men så flott da. Det er veldig fine bilder jeg har sett på litt av dem. Da. Så det føler du er noe på en måte, det er mest naturbilder og Guds skaperverk innen natur. Er det det mest, eller? Det er det mest. Det er det. Ja. Ja, men det er veldig flott det. Ja. Mm. Nei, men så bra da. Så... helt til slutt her, Rose Marie, har du noe på hjertet som du ønsker å dele til dem som ser og hører på? Ja, jeg kan vel si det sånn at jeg fikk en hilsen for en tid tilbake, og
Jeg fikk se at vi er i avslutningen av endens tid. Så fikk jeg lov å få et budskap der det står at nå må du skynde deg ombord i denne ark. Arken, det er Jesus, han som frelse kan. Altså, det er en liten tid igjen. Men i dag er nådens tid, så om du hører og kjenner han kaller, så kom til han. For i dag frelser han. Ja, amen. Det var veldig bra avslutningsord. Tusen hjertelig takk, Rosemarie. Så kanskje vi kan snakkes mer en annen gang, vet du. Og vi kommer til å spille av dine sanger fremover, dine nydelige, herlige sanger som du har fått av Gud. Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Mm. Ha det godt. Jo, ha det godt. Det var Rosemarie Karlsen, så herlig gudskvinne, vet du. Så hun kan dere finne og se litt om på Facebook, vet du, det hun driver med. Nå skal vi gå videre i programmet. Vi skal høre Sebastian Stakseth få låt. Herlig, vet du, da er vi tilbake i studio. I og du, Jon Åge? Det er vi, med etter å ha hørt Sebastian Stakseth med låten få låt. Ja. Og tilgivelse, det er jo nattverdens kjerne. Ja. Vi skal si litt om nattverd. Ja. Hva tenker du om det? Jeg faktisk har en fjuskelapp, jeg. Du har en fjuskelapp, ja, det er godt å ha. Ja, jeg har skrevet noen stikkord i dag. Nattverden, ja, det er proklamasjon på det som Jesus gjorde på korset. Og så er det et minnemåltid som et tegn på kroppen som ble brutt, og blodet som rant til soning for våre synder. Mm. Og gjennom ordet, ja, og gjennom ordet fullbrakt, så ble alt betalt. Det er fantastisk, og når vi spiser brødet og drikker blodet, så er det jo noe man tar til seg. Ja. Man lar det komme inn i seg. Og det tror jeg faktisk er noe av symbolikken, og det at man tar til seg at ja, men Jesus døde for meg. Maten blir jo på en måte litt sånn ett med en når man spiser den. Mm. Og sånn er det med maten man drikker, og så vinen man drikker. Det blir ett med en. Mm. Og sånn er det vi skal gjøre med de ordene som vi har hørt om Jesu død oppstandelse. Vi skal la dem bli ett med oss, for da gjør det at vi får del i Guds liv, faktisk. Mm. Og det synes jeg er fantastisk. Ja, det er veldig fantastisk. Og så tenker jeg at nattverden skal vi ikke tulle med. Vi skal ta det veldig seriøst og veldig alvorlig. Begynner nesten å grine bare å snakke om det. Men fordi at, og så er det viktig, mener Ida, at vi ransaker, at alle ransaker seg selv da, før han tar nattverd, om han har imot noen, eller andre ting da, som vi trenger å be om tilgivelse for, før vi tar nattverden. Ja. Er ikke det viktig? Jo, det er viktig, og det er det Jesus også sier i andre steder, så sier han, hvis du har mot noen, før du går og ber, altså før du har din gudstjeneste framfor Gud, så be om tilgivelse for din søster og din bror, og gå og gjør opp. Fordi det ene er at vi har tillit, det vet vi, men det er også viktig å ha et rent hjerte, sånn at det ikke er noe som sperrer mellom oss og Gud. For om jeg sier at, ja, men jeg tror, så da trenger jeg ikke be om tilgivelse. Det er ikke sant. For den som er tillit, den må også begynne å gi ut den tilgivelsen, og leve i den. Og da må man også være ærlig framfor Gud, og si, ja, men Jesus, jeg gjorde feil, jeg skal gå og gjøre opp med min bror eller min søster, hva det måtte være. Ja. Så det er kjempeviktig. Mm, det er, ja. Det er veldig sant. Det er så, tenkte på, jeg husker du sa en gang for noen år siden, noe som grep mitt hjerte, og det var det at du baksnakker ikke mennesker, du gjør alt du kan på ikke gjøre det da. Det husker du sa en gang, og det grep mitt hjerte, for det er veldig alvorlig når vi først nevnte baksnakking, og det er veldig alvorlig. Ja, ja, Jesus sier om du kaller din bror en dust, eller dommeren, som det står på norsk, ja. Så er du skyldig til helvetes ild. Det er jo utrolig sterke ord. Ja. Men han tar synd alvorlig da. Han tilgir. Han er god og nådig når vi ber om oppriktig tilgivelse. Men han tar det veldig alvorlig. Ja. Første synden som Bibelen beskriver, var jo bare en fruktbit. Mm. Ja. Det var jo ikke noe, liksom, det var at han spiste feil frukt. Men det var, uff. Synd alvorlig. Ja, det er det, vet du. Mm. Det er helt sant det. Vi skal ha ditt innslag. Mhm. Hva ser vi der? Da ser vi nattverdshandlingen. Så bra. Mm. Skal vi bare gå rett over? Ja.
Da er vi klart til å ta nattvær. Det er Arild Knedal og Svein Linseth. Amen, og da skal vi lese det som står i nattverdsberettelsen til evangelisten Lukas, og overskriften er Jesus innstifter nattverden, Lukas 22, ifra vers 14. Og da timen kom, satte han seg til bords og apostlene sammen med ham. Og så står det noe veldig, veldig sterkt her. Han sa til dem, jeg har lengtet inderlig etter å ete dette påskemåltid sammen med dere før jeg lider. For jeg sier dere, jeg skal aldri mer ete det før det er blitt fullendt i Guds rike. Så tok han en kalk, takket og sa, ta dette og del det mellom dere. For jeg sier dere, fra nå av skal jeg aldri mer drikke av vintreets frukt før Guds rike kommer. Og han tok et brød, takket, brøt det, ga dem og sa, dette er mitt legeme som blir gitt for dere. Gjør dette til minne om meg. Like så tok han også kalken etter aftensmåltid og sa, denne kalk er den nye pakt i mitt blod, som utgytes for dere i Jesu navn. Så da skal vi dele Herrens legeme i sammen nå. Så dette er Jesu Kristi legeme, gitt til soning for deg, Arel, i Jesu navn. Takk, kjære Jesus. Og det samme for meg, dette er Jesu Kristi legeme, som er gitt til soning for mine synder. Og nå deler vi Jesu Kristi legeme. Amen. Amen. Kjære Jesus. Og så takker vi deg, Herre, for Jesu Kristi blod. Den nye paks blod som ble utgitt til soning for våre synder. Takk, Herre, for at den nye pakt er grunnlagt på enda bedre løfter enn den gamle pakten. Amen. Og takk og lov for gjennom den nye pakt så ligger frelsen som det viktigste. Ja. Men der ligger også helbredelsen. Og ikke minst også autoriteten som vi som troens barn har fått til å løse og binde. Amen. I Jesu navn. Så vi takker deg for blodet, Herre. Takk for at du ble såret for våre overtredelser. Du ble knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på deg for at vi skulle ha fred. Ja. Ja. Og ved dine sår så har vi fått legedom. Og det takker vi deg for, Herre. Det ærer vi deg for, Herre. Ja, ja. Og det vil vi hylle deg for, Herre. Takk for din godhet. Jesus. Takk for din miskunnhet. Og takk for din nåde. Og vi deler Jesu Kristi blod i sammen i Jesu navn. Jesu. Takk, Jesus. Ja, amen. Denne sangen som jeg skal synge nå, husker ikke jeg, og jeg vet ikke melodien, men jeg satt med Maranata en sommerdag, jeg tror det var i fjor. Han står på 546 i Maranata, før pinsebevegelsen, pinsevenner fikk evangelietoner, og der står sangen. Men så kom det en annen tone til meg, som jeg ønsker å synge nå. Jesus, min kjære forløser, mer enn alt for min sjel. Og hvor jeg elsker å prise deg, som har allting gjort vel. Da jeg dro fullt mellom deg, Jesus, Jesus.
skal bli han rakt. Høylig på Golgata heiden ropte han, det for bra. Kristus vår Herre og dommer, døden litt for meg. Snart han fra himmelen kommer, henter meg hjem til seg. For Jesus, Jesus, mer enn alt for meg. Avisrunden. Ja, det var et fint klipp fra Nattverd hjemme. Ja. Jeg tror nesten det er det mest bibelske nattverden har sett, for det står om at de brøt brødet i hjemmene, står det. Og da tror jeg de kanskje spilte på harpe. Ja. Eller et eller annet instrument, kanskje ikke akkurat gitar. Ja. Men det var ganske enkelt, men det minner de om hva Jesus har gjort. Mm. Fantastisk. Ja. Nå skal vi over på avisrunden. Ja. Du har et par klipp som du vil trekke fram. Ja, da vil jeg starte med Norge i dag. Skal vi se, så kanskje teknikerne kan vise det også da. Da er det om Gunnar Jeppe Støl. Mange vet hvem han er, en herlig pastor fra Sørlandet, vet du? Vet ikke om du vet hvem han er? Jo, jeg vil ikke si at jeg kjenner han, men jeg hilser på han hver gang jeg treffer han i hvert fall. Så jeg kjenner han litt. Ja, men så bra da. Her står det, i Norge i dag, Gunnar Jeppe Støre har sluttet som politiker da han ble pastor. Og så skal jeg bare ta et lite utdrag herifra da. Her står det at, skal vi se her nå. Jeg følte at det ble veldig viktig for meg å skille rollene. Jeg ble også mer og mer klar over at jeg som pastor skulle betjene folk med forskjellige politiske ståsteder. Ja. Da ble det viktig for meg å være partipolitisk uavhengig, sier Jeppe Støl, som var pastor i det han kaller en ordentlig arbeiderpartibastion. Ja. Ja, jeg forstår egentlig hva han mener, da, fordi at, man tar litt så forskjellige meninger om det. Selvfølgelig, folk er jo forskjellige, da, men jeg tenker sånn som han Doru i Moldova sa en gang,
For mange jo interessert I fotball, og noen ikke interessert I fotball. Men han interessert I fotball, sa han. Men han går ikke og snakker om et spesielt lag, eller liksom, å, jeg heier på det lag, og sånn, på grunn av at han har mange I sine menigheter som har forskjellige meninger, og heier på forskjellige lag. Så det synes jeg var veldig fint sagt av han. Jeg tror det mye fint med det, og så samtidig så, kanskje hos kristne så bør vi forkynne I alle fall verdier da. Ja. For det noen grunnleggende verdier, og for meg for eksempel abortloven, det, ja. og det handler om hva mennesket verdt, så for meg det en sånn lakmustest på et hvert politisk parti. Hva sier man om det minste, det som kan, ikke kan forsvare seg selv, ja. Det som overgitt til andre menneskers for godt befinne, eller hva heter det for noe? Ja. Nåde på en måte da. Så et lite barn jo helt overgitt I andre menneskers omsorg. Ja. Og måten de behandler den som ikke kan forsvare seg selv på, det mener jeg en sånn politisk lakmustest. Så ja. Forsvarer man ikke det, så tenker jeg, ja, ok, men hva det annet du ikke vil forsvare da, hvis ikke du kan forsvare det aller svakeste og mest? Ja. Det som faktisk livets største gave for de aller fleste. Ja. Man får jo ikke noe bedre enn et barn. Nei. Så hva man gjør med det, og det som det svakeste og vakreste I livet, ja. Det for meg sier mye om, det hadde ikke jeg vært redd som pastor da, for å undervise. Men ellers så skjønner jeg hans poeng, og det det mye godt I. Så vi skal ikke sette opp hinder som er, som gjør at noe hindrer for oss å dele både vår kjærlighet og vår tro. Mm. Ja. Så, ja, for meg det en sånn både og. Ja. Det både godt og ikke alltid. Jeg vil ikke gjennomføre det alltid. Nei. Neida, det sånn. Skal jeg ta neste artikkel, eller? Ta du neste. Ja, da det ifra dagen. Og der så jeg et veldig vakkert bilde av Joakim Lundqvist og kona, vet du, Maria. Og så står det, skal vi se noe? Det står det, derfor slutter Joakim Lundqvist som livets ord hovedpastor. Han avviser at det noen paralleller mellom egen avgang og Ulf Ekmans dramatiske farvel til livets ord for 7 år siden. Men endringen kan føre til at han og kona flytter til USA, forklarer Joakim Lundqvist I dette intervjuet. Ja, så det jo veldig spennende, for det jo, jeg vil si, en tid for alt da. Mm-hmm. Når kanskje Gud kaller noen en plass, og så etter en stund så kaller de en annen plass. Det det. Og, og det en utrolig fin pastor. Jeg hørte faktisk hans avslutningstale, eller det meste av den, nå I dag morges. Ja. Ganske så tilfeldig, før vi hadde snakket om dette I innslaget her. Og tenkte nøye gjennom det, og det var en fin formidling, så ja. Jeg tror nok han har hele støtten av lederskap, selv om det sikkert noen som av medlemmer som tenker, ja, men hvordan det? Men det har vært en sånn rolig og vel gjennomarbeidet avgang. Ja. Og så har han har vel et litt mer evangelisk kall, tror jeg, ja. enn det å være pastor bare. Og så har de fått et veldig stort nedslagsfelt, og jeg vil tippe de begynner sikkert å jobbe med en del av de store, kanskje med Christ for All Nations eller noe sånt. Det min, ja. Kun min innskytelse, men det hadde ikke forundret meg. Jeg vet ikke om du har hørt om det da. Visjonen der jo 20 000 evangelister til Europa. Så det kjempefint. Ja. Jeg hadde ikke undret meg om de drar i samme retning og hjelper til der med... de som overtok etter Rena Bunke, Christ for All Nation. Ja, amen, kjenner, ja. Fin ting. Ja, og så jeg tenkte, har hørt noe, Benjamin hørt på noe, eller jeg og Benjamin da, og vi da, noe prekene på, med Joakim Lundqvist ute på YouTube og sånn, så han veldig artig også, da, veldig artig predikant fin, og sånn evangelist, fin. Ja. Så husker fin, han sa noe artig, han har lært seg litt norsk, da, så sa han, skikkelig koselig. Det var litt koselig, ja. Ja, jeg har også et siste innlegg her. Det har ikke dere på skjermen enda, for det fant jeg noe like før, men noe jeg tenkte på I går. Og så jeg har ikke lært meg alt enda, sånn I forhold til teknikken her. Og det ny på TV enda, så vi får ta det I den der fortsatt godtatt boksen, som sånn nybegynnerboksen. Det var en lærerinne, eller det en lærerinne, som heter Selma Gamaledin, fra en skole utenfor Stockholm I Hjerna, og hun har blitt sagt opp sin stilling og sparket
fordi hun nektet å kalle en elev for hen, altså det tredje kjønnet som de ønsker å innføre. Og først ville hun ikke stå frem offentlig, men nå har hun bestemt seg for, nei, jeg vil stå frem offentlig og si og advare kristne om at dette her kommer. Og det tror jeg faktisk, det er mulig de har kommet litt lenger i Sverige, for der blir uønskede pronomen, det blir sett på som en diskriminering. Så hvis en person sier at ja, men jeg vil kalles hen, og læreren sier nei, men jeg mener at det er han og hun, så er det årsak til å bli sagt opp fra sin stilling i Sverige. Og er det det i Sverige? Ja, det er det i Sverige. Så det er en drastisk greie. Det er også noe i forbindelse med valg. Ja. Vi må velge de som gir oss friheten til å si det som samsvarer med vanlig biologi, og det er at det finnes to kjønn. Mm. Og så vet vi at det er kanskje 1 av 10 000 som kan slite med noen tanker og følelser om hvilket kjønn man er. Men, for det er statistikken ganske klar på, men at vi dermed har mange kjønn, nei, det står vi ikke for biologien er kjempetydelig. Ja. Veldig tydelig på at det finnes to kjønn. Det er sant. Så det er en stor greie som kommer, også her i Norge. Så det kan vi både be om, og så må vi tenke litt gjennom det. Mm. Ja, det var egentlig min greie fra dagen. Jeg glemte vel å si det, men det var i hvert fall fra dagen. Ja. Skal vi ta en sang? Det må vi gjøre, vet du. Og da blir det? Da blir det en sang med en mann som heter Austin French, Jesus Can. Dette glemmer jeg aldri. Den dagen Jesus møtte meg, den glemmer jeg aldri. Jeg vokste opp i et kristent hjem med kristne foreldre og en mor som var så... Hun elsket Jesus og valgte på jord. Så jeg fikk oppleve den store fryden med mamma, som priste Jesus og talte i tunger og sang for Jesus. Da var jeg veldig aktiv. Jeg var med i 3 år før jeg var tenåring. Så var jeg med og spilte og sang i en menighet i nærheten av der vi bor, der jeg vokste opp. Men så begynte utelivet å gjøre preg i mitt liv. Og jeg syntes det var gøy å ut og feste og drikke og tulle. Og det var jo ikke noe å ha, men sånn ble det, sånn var det. Og det ene tok det andre, og jeg havna i alkoholikermiljø, og jeg var der i 15 år. Det var jo selvfølgelig beintøft miljø, men de tok jo vare på hverandre så godt vi kunne, og vi visste jo hvordan den andre hadde det, så det var på en måte et hjem det også. Det som jeg også synes er veldig sterkt, at jeg så det var mye kjærlighet i akkurat det miljøet, utrolig nok. Det sosiale terskelen er veldig lav. Og takk og pris for det, for at jeg følte at jeg ikke hørte noe sted hjemme. For jeg hadde jo glemt, den første kjærligheten jeg hadde glemt hva Gud var. Og jeg hadde jo ikke kommet så langt at jeg hadde fått de ordentlige store opplevelsene heller. Så det var den utferdselstrangen. Så fikk jeg en datter da, når jeg var 27, og da klarte jeg å legge alkoholen på hylla med hjelp. Og så ble jeg da sammen med en ny mann og fikk en sønn med han, men han ble altså drept da når guttungen da var 5 uker gammel. Og da ble han slått i hel her i Arendal. Så jeg ble stående helt uten, og det var veldig mye trøbbel, og jeg ble fratatt av begge barna, bare en uke etter drapet. Så det har vært veldig tøffe tak. Da gikk jeg rett ut i heroin. Da gikk jeg rett ut i rusmiljø. Jeg hørte en stemme som sa til meg når jeg gikk nedover veien, når jeg hadde bestemt meg, at da skal jeg ta det første og beste jeg finner. Eller det verste jeg finner, jeg bare tar det. Og da kjente jeg bare, det går galt. Sneita på meg sånn, og en gang til, det går galt. Og jeg, nei, la meg være. Og en gang til, det går galt. Og jeg bare sleit meg løs fra den stemmen og dura nedover. Det første jeg fikk tak i, det var en dose heroin. Og da var jeg på kjøret. Og det var 7 år, og jeg sleit forferdelig. Det var helt grusomt. Da var det sommeren, våren 2000, da døde mamma. Og mamma var jo det kjæreste jeg hadde på jord, og mamma var den som var nærmest med når de hadde med Herren å gjøre. Jeg hadde kjent det kallet flere ganger, men jeg visste ikke hvordan jeg skulle få det til. For jeg trodde jeg måtte gjøre så mye. Når da mamma døde, så kjente jeg at jeg døde på en måte jeg også. Så jeg var akkurat som pustet gjennom et sugerør, og så gikk jeg ut på T5 i Arendal for å dø der. For jeg skjønte at jeg døde. Og plutselig så sitter den lege klar der,
Og hun skriver altså ut temgesiktema, som en svakere form for subutex. Og så begynte jeg på subutex. Så kom jeg tilbake til Jesus egentlig i 2012. For jeg ville ikke leve det der, men jeg klarte ikke helt å slippe alt. Og så ble det bare mye verre. Så, men i 2016 så hørte jeg en stemme som sa at du skal på HV. Og du skal nå gjøre en strands forkynnelse. Og jeg ante ikke hvem dette, hva dette her var for noe. Så jeg fikk sånn skikkelig møte, altså. Skikkelig, veldig kraftig opplevelse. Og veldig sterkt gudsnærvær. Og det var akkurat som å komme hjem. Og i 2016, når jeg hadde vært der ute i 2015, sommer 2016, så 2016, da slapp jeg heroin. Nei, subutexen. Fordi at da havna jeg her. Gud sendte meg hit. Jeg hørte en stemme, du skal på Betania. Så jeg har fått alt tilbake. Jeg har ikke mistet en ting. Jeg har bare fått alt tilbake, og alt er rent. Og det finnes ingen som Jesus. Og jeg kunne ikke bedt om noe mer, for at han har omsorg for meg i alle ting. Og det finnes, jeg mangler ingenting. Jeg har overflod på alle områder. Så denne frelsesopplevelsen her, at jeg fikk lov til å komme fullstendig ut i frihet. For subteksten binder, den binder følelser. Du må bli fri. Og det var en kamp mot djevelen som ville ha meg. Men Jesus er den seirende. Så takk og lov, det er bare all ære til Jesus. Og dette glemmer jeg aldri. Dette glemmer jeg aldri, sa hun, vet du. Forresten, nå er du tilbake på TV og på radio, vet du. Så takk for at dere følger med. Og dette glemmer jeg aldri. Det er sånn når vi møter Jesus, eller vi opplever forskjellige ting med Jesus på forskjellige områder i livet våre, og det er på forskjellige måter fra hver enkelt hvordan vi møter Jesus. Og det er veldig vanskelig å glemme sånne ting. Det er veldig vanskelig, og det er det som er så fint med troen. Det er jo ikke bare en lære eller et fellesskap eller en filosofisk retning man slutter seg til. Men det er noe som gjør at relasjonen til Gud blir personlig. Så når det står om Herren er min hyrde, så i det personlige vitnesbyrdet så kommer jo ordet min veldig godt fram, for man har erfart noe. At ja, men Gud, du er min Gud. Du hjalp meg med det og det og det. Og her var det subteksten som hun ble fri. Og det er fantastisk at Den hellige ånd, han gjør Gud så veldig personlig. Og det tror jeg det er en del som ikke klarer å forstå. Ja. For man ser, ja, men det er jo Gud er en sånn stor størrelse langt borte. Men kristen tro gjør Gud veldig nærme. Mm. Og at han er faktisk nær som skyggen ved min høyre hånd. Det er jo fantastisk. Jeg skal si litt om det senere i dag, helt på slutt av programmet, om at Herren er min hyrde. Så det var et veldig fint vitnesbyrd fra hun, Marita Elson. Det må jeg si. Veldig fint vitnesbyrd. Ja, så herlig da. Så dere skal få høre Jon Åge skal ha Guds ord senere i programmet, vet du. Det var litt sånn egenreklame. Ja, egenreklame. Det er viktig, det er viktig. Ja, det er viktig det. Nei, og så tenker jeg på det, Jon Åge, at akkurat nå begynte jeg å tenke på det, at vi er forskjellige mennesker. Noen opplever for eksempel ting med Gud som et brak, eller de kommer Guds kraft, og ja, vi opplevde det, vi restet over ditt og datt, sant? Forskjellige måter. Og noen sier, jeg opplevde ingenting, men jeg bare... Jesus var med meg, Jesus ga meg det og det, men ikke sånne voldsomme. Men hva har du å si til det at det er så forskjellig? Når du sier det, så tenker jeg på personlig, så opplevde jeg det med å døpt med Den hellige ånd som noe veldig forsiktig og stille. Men det er vel noe av det som har påvirket meg mest, tror jeg. Men det skjedde på et møte av en eldre mann som ba for meg. Eller for meg var han i hvert fall eldre. Han var sikkert ikke eldre enn det jeg er nå. Nei. Men for meg var han gammel. Da var jeg 12 år. Og det jeg spurte om var, jeg vil ha mer av Jesus. Det var det eneste jeg sa. Og så ba han for meg, og så da begynte jeg å tale et nytt språk. Ja. Sånn helt, veldig rolig, så jeg tror ikke jeg sa det til min mor en gang. Og så har jeg sett andre som har vært kjempedrastisk når de har blitt døpt med helgen. Noen har ligget, min bestefar lå vel på gulvet i 2 timer, tror jeg det var. Ja. Og han var en sånn veldig laid-back fyr, så for han var det drastisk, men for min del var det veldig rolig. Ja. Men det gjør ikke noe. Nei, det gjør ingenting. Og det er veldig viktig å vite at det er like mye Gud, og han er ikke for eksempel mindre verd hvis eksempel han møter det så sterkt, og sånn andre møter det på en annen måte. Ha et annet eksempel på det. Det var 2 stykker vi var med til frelse en gang på et møte, og han ene ble så salig. Han var så salig og smilte og var helt betatt. Mens kompisen
var det ikke en følelse på, altså. Ingenting. Og jeg stod der og tenkte, oi, hvordan skal vi ta det her? Og så fikk jeg den tanken, bare fortell han at det er ved tro du tar imot. Så forklarte han hva tro er for noe. Og så sa jeg, nå skal du takke Gud hver dag, og si at takk Jesus for du har frelst meg nå. Takk for jeg er ditt barn. Og så, så skulle han inn i militæret, og da tenkte jeg, oi, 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 hvordan går dette? Han får ikke høre Guds ord, eller får ikke noen kristne venner. Men så traff han cirka en måned senere, og da var han så salig, og da sa han, plutselig en morgen, så på en måte falt polett ned, så skjønte jeg, åh, jeg er blitt frelst av bare nåde. Og da tente seg opp noe, men før det så hadde han bare sagt hver kveld, ok, takk Jesus for at jeg er frelst. Amen. Takk for jeg er frelst. Ja. Så de tok, jeg glemmer det aldri, for han ene kameraten var så salig. Ja, det var nesten så jeg var redd for den andre, for tenkte, her er de opplevelser så veldig forskjellige. Ja. Men de var seriøse begge to, og tok imot i tro. Ja, amen. Så med det samme nå så vil jeg bare gjøre på sparket her. Vi ønsker å be for dere som ønsker å bli bedt i den hellige ånd og ild og kraft. Dere som ønsker å lengte og vil få det bønnespråket som Gud har lovet alle sine barn. For den åndsdåpen er for absolutt alle Guds barn. Så bare ta imot nå, så ber jeg for det om at du skal bli døpt i den hellige ånd, alle dere som ønsker det. Kjære far, vi bare ber for alle som ønsker å bli døpt i den hellige ånd nå, Herre. Vi bare ber om at du kommer over dem med den hellige ånd, ånd, ild og kraft. Kom over dem som du vil, Herre, og døp dem. Døp dem i den hellige ånd, ild og kraft. Og vi ber, hellige ånd, at du bare hjelper dem fram med bønnespråket som du har gitt dem. Og jeg vil bare si det at når du er alene i ditt lønnkammer eller hvor du er, bare øv. Mange av dere har faktisk bønnespråket, men dere tør ikke å komme frem med det. Eller dere tror det er djevelen, eller dere tror at det er sammenligning av andre. Opplevd så mange mennesker som har trodd det, men så var det deres eget bønnespråk. Så bare øv litt hjemme, og bare bruk noe ord, og bare begynn med alfabet eller en bokstav, eller noe, så kommer det, vet du, i Jesu Kristi navn. Vi skal høre en sang som heter av Marita Elson, som heter Give Thanks. Og da vil jeg bare minne på at når du har bedt om å få den hellige ånd, så kan du si, takk Herre, nå har jeg fått den. Og så holde fast på det, og så kommer han til å boble frem av bare seg selv. Naturfilosofen. Ja, da får vi fortsette å fiske med mark. Jeg har akkurat sjøsatt en som var under minstemålet her. Men her er det jo ikke uvanlig med kilosfisk, så jeg skal prøve en litt stillere evje oppover her, hvor det er litt bakstrøm og hvor marken får ligge i ro. Så får vi se hvordan det går. Litt grann for liten, tenker jeg. Krønge berger her da. Det er det ikke ofte jeg gjør. Men under minstemålet så er det 30 cm da. Så da får vi sjøsetten igjen. Men det er ikke antall kilo som teller, her er det bare opplevelsen. Og det har jeg vel forståelse for. Ja, dette innslaget her, det tok 1 minutt og 42 sekunder. Ja. Og hvis det hadde gått så kjapt å fiske hver gang, da tror jeg faktisk jeg også kunne blitt en fisker. Ja. Men jeg tror det antageligvis tok litt lengre tid. Ja, det gjorde nok det. Ja, og da kutter jo Norge. Vet du, jeg kommer fra en familie med mange brødre. Alle er jegere og alle fiskere. Og far min var det noen levde, så... Ja, fisking tar for lang tid for meg. Det er ikke aktuelt. Litt andre ting vi ville snakke om. Litt politikk og hva. Hva tenkte du da?
jeg tenkte jo på så mange, da, men jeg tenker det som ligger veldig på mitt hjerte, da, det jo selvfølgelig familiepolitikken og det med familie, da, men så det ta med jordbruk også, da, så ligger veldig på mitt hjerte, da. For jeg ønsker og ber og ønsker virkelig at Norge skal, at det skal være lønnsomt å være bonde i landet vårt. At det skal virkelig være lønnsomt, da, også at det skal være framgangsrikt med landbruk og jordbruk i landet vårt. Hva tenker du? Du det er vel sikkert 7-8 år siden, så jobbet jeg bare noen få måneder i kommunen, og vi holdt på å registrere eiendommer. Og da så jeg hvor viktig det var at vi hadde landbruket holdt det ved like. Mm. For det var så veldig mange skoger, veldig mange jorder som var grodd igjen på noen få år. Så mye av den marka vi har, den er i ferd med å gro igjen. Og det ble et tankekors for meg. Fordi at hvis det skulle skje at vi kom ut for en krig eller noe, et eller annet, så er vi veldig dårlig selv, eller ganske lite selvforsynende. Det er kanskje nå 50%. Og da tar det lang tid å dyrke opp mark. Så det ble, jeg tror det var første gang jeg tenkte på at kanskje jeg skulle stemme Senterpartiet en gang. Fordi jeg så at jordbruk er viktig. Bortsett fra det så har jeg ikke noe veldig nærknytning til jordbruk, men jeg ser at i en krisesituasjon så hadde det godt å være mer selvforsynt enn det vi er nå. Det så vi veldig godt også når hvis for eksempel landet blir nedstengt. Ja. Så er vi plutselig, vi må klare oss selv. Ja, ja, og det kan jo godt komme en kraftigere pandemi hvor man stenger all import, også i tillegg, ja, av mat. Eller det kommer uåret. Det skal ikke mer til enn en svær vulkan som sperrer både luft og gjør at vi kjøler ned i noen år. Så mister vi nesten all import av matvarer. Ja. Så det er ikke tull det, altså. Nei, det er ikke det. Og nå går det jo veldig raskt mot valget, Jon. Har det stemt, du? Ikke stemt enda, men nå skal jeg hjem til uka, så jeg skal få fiksa det da. Ja, så fint da. Ja, vi burde jo forhåndstemt vi da. Dere har forhåndstemt, ja. Ok, ja, jeg har nok bestemt meg, og personlig så har alt ligget en blanding av FAP, Høyre og KrF. Ja. Et eller annet sted der, og så er nok verdier betyr mye for meg. Ja. Så selv om jeg er økonomisk og sånn, økonomisk er nok mye blåere enn en sentrum. Ja. Nei, så vi også, ja, for så vi må rett og slett be om et godt valg også, at det blir etter Guds hjerte da. Og hvis man har lyst til å få en god oppfriskning på hva står de enkelte partiene for, så hadde vi en veldig god debatt her på mandag. Ja. Det var en av de beste jeg har hørt, fordi da fikk alle partiene slippe til og faktisk forklart sine standpunkter uten å bli avbrutt av de andre, men med god tid. Så det er en debatt som jeg vil anbefale andre å se. Sjekk inn i våre arkiver, og så ser du stortingsdebatten fra mandag. Den var veldig fin, faktisk. Den var veldig fin. Det er sant, det. Ja, men da må vi vel gå videre, for du skal ha din gjest, Roar Sørensen. Ja, vi skal snakke litt om Israel etterpå. Ja. Etterpå sangen av Christian Ingebretsen, og det er Grateful. Ja. Nå får vi inn en gjest her i studio. Det er Roar Sørensen. Takk for sist, hallo. Roar. Ja, takk for skal du ha. Ja, vi så hverandre jo for noen få dager siden i Oslo. Jo, det er alltid like herlig å treffes. Ja, det er veldig hyggelig. Vi fikk ikke prate så mye dog, men jeg tror det var det som satt meg på sporet for å ringe deg. For jeg tenkte at vi vil ha... Det var jo en bønnesamling i Oslo, og et bønneinitiativ der som heter Day and Night, og der ber vi mye for Israel. Og så tenkte jeg på Roar, vi må en liten hils på han. Hvem er du, Roar? Og du leder noe som heter Israel Next. Hva er det, og hvorfor det navnet? Roar Sørensen fra Mandal, gift og 3 døtre, og... veldig kort, bare den bakgrunnen. Har jobbet med Israel-spørsmål de siste 20 årene, kan man vel si. Har bodd i Israel i 8 år. Men Israel Next, som det mer interessante, det en organisasjon som vi startet sammen med Stefan Kristiansen, Stefan og Anne blant annet, og et pastorpar i England. For 2 år siden, 2019, startet vi dette. Og
Navnet har å gjøre med å ta Israel til neste generasjon. Det er det som er hensikten med hele denne her organisasjonen. Og vi har jo sett det behovet, og alle som jobber med Israel-relaterte saker, de ser det behovet at den neste generasjonen, den yngre generasjonen, den finnes ikke der, nesten utelukkende, så å si. Så da vil vi ta et tak for det, for vi tror virkelig at det er viktig at Kristi kropp, menigheten stort, men også utenfor menigheten faktisk, får en forståelse for det som har med Israel å gjøre. I menigheten, det bibelske først og fremst, men også utenfor alt som er rundt Israel, det politiske og alt dette. Så, og for meg, når jeg hørte ordet Israel Next, jeg husker når det ble presentert der i menigheten som gikk der, så da er det også litt sånn et profetisk tilsnitt over det, for det er jo Israel Next, altså jødene, det står at når hedningenes tid er til ende, så skal hele Israel bli frelst, står det faktisk. Det er i hvert fall det skal kulminere i. Og det er jo, så vi lever også i høyprofetiske tider, og da tenker jeg, du er vel også av den mening, at det kommer til å bli mange som blir kristne i løpet av de neste 50 år. Personlig så tror jeg Europa er totalt endret i løpet av 50 år når det gjelder kristen tro. Amen. Og da er også det med å forstå den profetiske dimensjonen viktig, så man skjønner hvilken tid og hvilke valg man kan gjøre, og da er på en måte Israel Next en veldig god greie, særlig da for ungdom. Hva er opplegget? Hva er det dere legger fokus på? Når det gjelder altså, hvordan når de? Exakt. Altså, vi vil jo nå ungdommene, men for å nå ungdommene så behøver vi også nå pastorer. Fordi at hvis man når bare ungdommene, og gir de virkelig en forståelse og et hjerte for Israel, men sender de tilbake til en menighet som egentlig ikke har noe Israel-engasjement, så blir det veldig vanskelig å holde dette i livet. Det var en pastor som sa til meg en gang, og jeg synes det er veldig bra sagt, at Israel må være ferskvare. Man behøver hele tiden påminnes om det her, for det er kanskje mye på grunn av det at samfunnet stort sett er veldig negativ til Israel, så behøver man påminne seg selv om at, hva som er Guds planer og Guds løfte. Så, vi vil nå ungdommene direkte, vi vil ta dem til Israel. Det er definitivt den beste måten å få lagt Israel inn i hjertet på nå. Ta dem dit og la dem få se. Gå der Jesus gikk. Lær å kjenne det bibelske Israel, men også lær å kjenne det moderne Israel og hva Gud gjør i dag i og gjennom dette landet. Og så må vi nå da pastorer og ledere og gi dem de verktøyene som de behøver for å kunne undervise med Israel på en troverdig måte. Og det tror jeg, uten å bli for kritisk nå, men det tror jeg har vært litt mangelvare. Dette med troverdighet i en del av Israel-forkynnelsen har ikke vært troverdig, og har vært litt ensporet i visse sammenheng. Noe som gjør at ungdommen spesielt ikke har gripet det, fordi de ser etter genuinitet og troverdighet. Vi har et vidt og brennende, ektefølt engasjement her i Visjon Norge for Israel. Og det var egentlig derfor jeg tok deg, jeg tenkte på ditt navn i dag, eller i går når jeg ringte, fordi jeg har lyst at noen skal få lagt det arbeidet som den del dere gjør som er viktig, få den på hjertet og begynne å be. Vi tror bønn er veldig, veldig viktig. Det er ikke bare en plikt, men det er både et privilegium og et kall. Og også til vi skal ha den plikt for en kristen, og vi vet at de tider vi lever i er profetiske, og da trenger vi forbønn for sånne arbeid, sånn at flest mulig kan være forberedt for det som kommer. Jeg tror ikke nødvendigvis det bare blir lett, men jeg tror det er viktig da å være rustet med kunnskap og noe som er troverdig, noe som er ekte, og at det er på en måte en ekte del av ens trosliv, det med Israel. For jeg personlig, når det ble levende for meg når jeg var ung, så har jeg sett at det er jo en kjempeviktig del av Bibelen. Det er en veldig stor del av vår tro. Det med det som skjer i de siste dagene før Jesus kommer igjen. Noe annet som du... Bare ja, sammenfatte akkurat dette her med Israel, hvor viktig de er i Guds frelsesplan. Hvis du bare ser veldig enkelt på det. Fra begynnelsen, Abraham. Jødene er med fra det første steget av Guds frelsesplan. Ved sitt klimaks, det er en jøde som henger på korset, Jesus. Og i det nye Jerusalem,
så er det bygd på grunnsteinene som er 12 apostler, og portene er 12, de 12 stammene. Så du kan se det jødiske folket, denne ryggraden i Guds frelsesverk, er med hele, hele veien. Så det er klart, menigheten kommer jo inn der og får en fantastisk viktig oppgave. Men Israel finnes med hele veien, fra begynnelsen til siste slutt. Bare en sak om bønn, for det var så herlig når du snakket om bønn. Fordi jeg må si, bønn er jo en fantastisk mulighet, synes jeg, først og fremst. Det er altså, halleluja, man kan faktisk vende seg til den levende Gud. Utrolig. Ja, det er fantastisk. Og man kan se nasjoner endre retning, og det er jo fantastisk. Jeg vet at i de siste ca. 30 år så er det vel nesten gått opp i 300 000, så vidt jeg vet, av jøder som har regnet seg som messiastroende jøder. Kan ikke det stemme? Eller er det... Ja, hvis du tenker internasjonalt, så er det, ja. Det er litt usikre tall der, men... Hvor mange menigheter er det i Israel da, som er, regner seg som, eller, som er messiastroende? Cirka 200-250, og faktisk er at det kom ut en bok om dette, et studie om dette nå til høsten, som virkelig har gått i detalj på alt som har med det messianske miljøet i Israel å gjøre. Ja, wow. Den må vi ta en annen gang. Så den får vi får ta snakk om den en annen gang. Du, jeg tror vi da er vi ferdige. Du har en busy dag også, du sitter i bilen. Så vi er veldig takknemlige for at du ville kontakte og snakke med oss. Og så ønsker vi deg alt godt videre med Israel Next. Kan jeg bare si en liten sak? Det kan du få lov. Det er bare det at det er det jødiske høytiden akkurat. Og i dag og i går er det jødiske nyttår, eller det som Bibelen kalles Yom HaTruah, altså trompetblåsedagen. Og så kommer høytiden. Den store løvhyttefesten kommer den store forsoningsdagen først. Så akkurat i denne tiden, når man ber for Israel, så er det utrolig viktig og en utrolig bra tid å være med og be for Israel, der de er så inne i alt som har med Gud og Guds ord å gjøre. En kommentar til det. Mitt råd er at vi ber om at Jesajas 53 skal bli lest av mange israeler, for det blir det ikke på sabbaten, det blir hoppet over i de jødiske synagoger. Man hopper rett over i Jesajas 53, men når mange jøder leser den, så tenker de bare, men det her er Jesus. Det er mange som ikke klarer å se om den bare er Jesus der. Så ber man at den skal bli en del av forsoningsdagen, og de skjønner, ja, men det var på Jesus at forsoningsdagen virkelig, virkelig ble oppfylt. Roar, Gud velsigne deg, og ha en velsignet dag videre. Da skal vi gå over på musikk her, Miriam. Ja, det skal vi, Vatte, så det blir bra. Skal vi høre en afrikaner, og det er veldig spennende. Har du lyst til å lese navnet? Jeg kan prøve da. Ja, Salomon Uka Egbu. Vær så god, Salomon. Ja, da var vi tilbake inn i studio. Ja. Og det var altså Because He Lives av Salomon. Også et navn som ikke klarer å uttale helt. Nei. Det var kjempefint. Vet du hva? Det passer litt til det jeg skal si litt om i dag. Ja. Jeg har tenkt på en sang som jeg liker veldig godt. Det er en litt eldre sang, men det er en sang av Åge Samuelsen som heter Herren er min hyrde. Og vi som troende, jeg tror, det er jo et av de bildene Jesus bruker i Johannes evangeliet om seg selv. Han er livets brød, han er livets vann. Og så er han Herren vår hyrde. Da står det i salme 23. Det er vel egentlig verdens mest kjente salme, tror jeg. Der står det. Og så er det en sang som Åge Samuelsen har laget om den. Og han sier følgende. Herren er min hyrde. Alt gjør han vel. Han lar meg ligge i en engs og grunn. Ved de stille vannet så styrkes min sjel. Her jeg finner hvile skjønn. Og så sier han i koret her. Derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste. Uten brist. Ingen er så trofast, kjærlig og mild. Jeg får alltid høre ham til. Vers 2. Med den gode olje så salver han meg, så min kopp blir overfylt. Bare godt og miskunn skal følge meg. Alt er nåde, uforskyldt. Og så kommer vers 3. Skulle jeg en vandre i dødens dal, intet ondt jeg frykter her. Han er min husvaler i sorg og kval. Han for alltid er meg nær. Og så er koret. Derfor jeg elsker Jesus Krist. Han er den beste uten brist. Ingen er så trofast, kjærlig og mild. Jeg får alltid høre ham til. Jeg tenkte på det i dag. At kjernen i min tro,
Det er blant annet dette bildet her, at Gud er min hyrde. Han er en god hyrde. Han elsker, det står om hyrden som gir sitt liv for fårene, som gjør hva som helst for å redde den ene sauen, som forlater de 99. Og det er noen ganger vi tar litt feil, vi tenker at Gud er en stor skremmende Gud, og han er på en måte det. For han er jordens og himmelen som jorden skaper, og da må man være mektig. Han er også brennende harm over, det, over synd som vi gjør, fordi det skader vår neste og oss selv. Men han er også en god hyrde som har veldig hyrdeomsorg for oss som mennesker. Og det synes jeg er så fint. Og David sier i Salme 23, Herren er min hyrde. Og han var jo selv en hyrde, David. Han var ofte ute på engene, han passet sine fars sauer. Det står at han noen ganger rev de fra løvens eller ulvens, nei, bjørnens munn. Og han, David gjorde alt hva han kunne for å redde disse sauene til, som han gjetet for sin far. Og sånn er også Gud for oss. Han hjelper oss. Det står han styrker oss. Han, din kjepp og din stav, de trøster meg, sier egentlig sauen om sin hyrde. Og det er Herren. Herren er vår hyrde. Så når vi kommer til tro, så sier skriften at vi får Guds ånd i vårt hjerte. Hva betyr det? Jo, vi får barnekårets ånd. Akkurat som jeg kan si til, når jeg var liten, så sa jeg til min mamma, mamma, jeg har lyst på noe mat. Eller pappa, kan ikke du komme og hjelpe meg med sykkelen? For det barnekårets ånd, det er en rett, det er en direkte adgang til foreldre. Det er uten, hvis det er noen normale foreldre, oppegående foreldre, som er helt vanlige, så har de sånn omsorg for sine barn at man prioriterer alt vekk for at den ungen skal ha det bra. Og sånn er det med Gud også. Vi har fått barnekår hos Gud. Vi har fått adgang, står det, like inn framfor Guds trone, hvor vi kan finne nåde og hjelp til rett tid. Og det er kjerna i kristen tro. Hele Matteus evangeliet så ser man at det er bygd på det at man har fått Gud til far. Gud er en god far. Han kan også være vred på synd, men han er en god far med omsorg, og som viser det i praksis, og det er privilegiet som du og meg har i dag. Vi kan komme frem til Gud og si, Herre, dette ligger meg på hjertet. Herre, du ser mine barn, du ser min syke bror, du ser min far som har det vondt. Hva enn som ligger på hjertet, det står faktisk det i skriften, i alle ting kan vi komme frem for Gud. I alle ting. Og jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har tenkt, når situasjonen er vanskelig, eller livet er som vanlig, så tenker jeg, ja, men det står jo noe i alle ting. Ja, men da gjør jeg det. I alle ting så ber jeg til Gud og sier, Herre, du ser dette, du ser hint, du ser ditt, du ser datt, du vet de små tingene, du vet de store tingene. Og det kan jeg gjøre, fordi Herren er min hyrde. Han kjenner meg med navn. Og jeg har noen opplevelser når livet har vært som verst, som har vært kjempetøffe. Men så har jeg plutselig, og jeg har faktisk oppriktig spurt, Gud, er du nær meg? Er du virkelig her nå? Og så har Gud møtt meg så mektig at, og da hadde jeg ingen veldig stor tro. Jeg kan ikke skryte på meg det, altså. Men jeg møtte Gud, så til og med folk rundt meg spurte, hva var det jo noe? Noen som ikke var kristen og ikke visste hva som jeg opplevde. Men de snudde seg mot meg og spurte, jo noe, hva er det som skjer med det? Fordi Guds nærvær kom så sterkt. Og sånn er Gud, han kommer når vi trenger det. Han dukker opp. Når vi har det, så står det at den som ingen styrke har, gir han stor styrke. Sånn er vår Gud. Det synes jeg er veldig fint. Ja. Så tenk, det står at han vil at alle skal bli frelst. Ja. Det er ikke en som ikke Gud vil skal bli frelst. Den verste ateist, den som tviler aller mest, eller den som har gjort det verste, men Gud sier han som vil at alle skal bli frelst. Mm. Hva tenker du om det, Miriam? Ja, først vil jeg si det du sa, hvor var Gud, eller hvor er Gud? Det var forresten en dame som ringte meg her en dag, og så spurte jeg, hvor er Gud? Jeg opplevde noe da. Men så tenkte jeg på det diktet, jeg vet ikke om du hørte fotsporene. Ja. Ja, at den var der hele tiden. Og det fotsporene, det går ut på at en som hadde en drøm, ja, så han en del, når livet var lykkelig, så han bakover, og så han at da var det to fotspor. Ja. Og så han de periodene hvor han var veldig ensom, da var det bare ett, så spurte han Gud, hvor var du? Når jeg var ensom, så står det at da ba jeg deg. Ja. Så da var det Jesu fotspor han så. Ja. Og det er det faktisk sånn. Jeg kan nesten si det samme. Ja.
når man ser i bakover i tiden og ser ja. I hindsight som det heter, ja. så er det fordi at når man opplever Gud, så kan man si at ja, men han er trofast. Ja. Og det er jo ikke fordi at livet er godt bare. Nei. Men det er fordi Gud er trofast midt i det, og det står et vers om at det, midt i mørket så var det inget mørke. Nei. Sant. Fordi at det, ja, men Gud er der, selv om det er mørkt menneskelig sett. Mm. Eller at Herren er mitt lys, når ikke det er noe andre lys, ja, men da er du mitt lys, Herre. Ja. Og sånn er det man, jeg vil påstå det, at man kan som kristen få lov å si, og se bakover i livet, men, ja, men Herre, du har vært trofast. Ja. Og jeg kan si det hele mitt hjerte, livet har vært utrolig mye opp og ned, men jeg kan si at Herren er trofast, han er god. Livet er ikke alltid godt, men Herren er god. Og tenk at han vil at alle skal få lov å ha et nært forhold til han. Det er ingen som er ekskludert. Ingen. Nei, det er helt sant. Og det er fantastisk for meg. Det er så nåde. Mm. Og han vil i dag tilgi din synd. Og da står det når han tilgir, så er du helt forsonet med Gud. Det er ingenting som sperrer mellom deg og Gud. Og du kan tale til han som til en far. Du kan tale som en god far. Som har både et fars og mors hjerte for det. Så hvordan kommer vi inn i denne? Ja, det er veldig enkelt. Det er nesten så enkelt at mange tror det er vanskelig. Ja. Så det er veldig enkelt å bli et Guds barn. Det står i Bibelen at Jesus er eneste veien til himmelen, da, står i Johannes 14,6. Så det finnes ikke andre måter å komme til himmelen på. Og det er to utveier da. Så hvis du ønsker å bli et Guds barn, så kan vi be en frelsesbønn med det. Så bare be etter oss nå i Jesu navn. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Jeg ønsker å bli et Guds barn. Jeg ønsker å bli et Guds barn. Tilgi meg mine synder. Tilgi meg mine synder. For jeg ønsker virkelig å omvende meg til deg. For jeg ønsker virkelig å omvende meg til deg. Og leve for deg. Og leve for deg. Flytt inn i mitt hjerte, Jesus. Flytt inn i mitt hjerte, Jesus. Takk for at du nå har gjort det. Takk for at du nå har gjort det. Takk for at jeg nå har blitt et Guds barn. Takk for at jeg nå har blitt et Guds barn. Og må du hjelpe meg å leve livet sammen med deg. Og må du hjelpe meg å leve livet sammen med deg. Amen. Amen. Og så hvis du bedde den bønnen her, så ring gjerne inn nå til Visjon Norge for å bekjenne det, eller bekjenne det til noen andre. Det er veldig bra. Også så har vi sånn at vi kan sende ut en frelsespakke, som det heter da, med litt sånn notathefter og hjelp på veien da, den nye veien. Litteratur. Ja. Og det står det at frelsen, det er en gave. Det er ikke noe vi har fortjent oss til, men det er en gave som gis til alle. Det står at hver den som tror, og hver den som tok imot han, den gav han rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Så nå kan du faktisk, hva enn du føler lite eller ikke, men du kan si, ja, men da, Herre, tror jeg at du tok min bønn på alvor. Og så kan du takke før man føler noe. Mm. Så kan man få lov å si, men takk, Herre, jeg velger å tro at du har hørt min bønn. Og så kan du hvile med det, og så kommer han til å la troen velge fram av seg selv. Det er ikke vårt hjerne, det er ikke vår strev eller prøve å ta seg sammen, men han, det står han legger i en kilde i oss som velger fram til evig liv. Og dette er troslivet, det er en vidunderlig, du er skapt for det, du er ment for det. Mm. Så da ønsker jeg bare å be Fader vår før vi avslutter. Fader vår, du som er i himmelen, hellige vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld som vi forlater våre skyldnere. La oss ikke komme inn i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, makten og æren i evighet. Amen. Ja, da har vi 30 sekunder igjen, Jon Åge. Da vil vi takke for alle de som har fulgt programmet, delvis eller helt. Ja. Og så er det jo midt på dagen i morgen igjen, og også til neste uke. Ja. Og da skal vi treffes igjen. På tirsdag, vet du? Ja, i morgen er det Terje og meg, men vi gleder oss til å treffe dere. Mm. Gud velsigne deg. Ha en virkelig, virkelig god dag. Ja, det må vi si, vet du. Ha en fortsatt vidunderlig dag. Og gjerne gå inn på webben til Visjon Norge også, eller på Facebook-siden, vet du, så der kan dere finne ut mye forskjellig om Visjon Norge. Så hjertelig, hjertelig takk. Husk at Gud er god, Gud er med deg. Mitt
på dagen.